Ja, fitte stikker med låse. Og rane. Hane? Stikker med låse. Det kan være etterligere, men... Fredrik? Jeg hadde... Hvor fløy den da? Over her. Jeg lå sikta på den, så gikk ikke sikringen av. Jeg håper at den sitter her. Møkka sikring, altså. Den tar vi av midten der. Så det går ikke. Men funker ikke nå, eller? Der. Oi, den der må du ha forsiktig med, ass. Setter seg i midten. Det er min av sommen min. Det har skjedd en gang før, også. Sånn, da kunne jeg ha full. Jeg hadde den. Jeg lå sikta på den, og så skjedde det jo ingen. Soro! Kom her. Ja, bom. Rimelig sikker på at det var bom. Er det mulig? Abort! Akkurat ikke filmet. Rakk faen ikke å filme, men... Ja, flikket! Flinket! Nå kom en hane. Det er full fart mot meg. Så er det rolig, rolig, rolig. Ro, ro. Takk, takk. Oi, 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 oi. Den sto midt mellom meg og bikkja. Så støkket jeg den, altså. Soro, kom her. Soro. Så kommer han og tenkte å sette seg et tre. Så slår jeg fagla og tar den på siste skuddet. Skjøt den, eller stjert den, tenker jeg. Åh. Faen at jeg ikke rakk å filme, gitt.